Molde i morgen, er du klar? Ja, vi er klare. Vi har trent bra. Vi har hatt historiens siste treningsøkt på gress på Nadderud stadion. Så det, vi er historiske hele gjengen. Full uke på gress også. Ja, det har vært egentlig helt fantastisk. Banen har egentlig ikke tatt noe særlig skade av det. Vi er veldig fornøyde med treningsøkt. Møtte et Molde-lag i god form. Hva tenker du om kampen? Ja, jeg tenker at det blir en tøff kamp, selvsagt. Vi har hatt fokus på at vi må bli vanskeligere å score mål på. Sånn er det bare. Og selvfølgelig også på en del på det offensive spillet. For Molde er litt sånn at de tillater at motstanderen spiller, og så har de en voldsom kontringsstyrke. Så vi må være litt opps på hva slags risiko vi tar i pasningsspillet vårt. Og så blir det en kamp hvor det er litt David mot Goliat. Det er et Molde-lag i veldig god form. Som spiller en del kamper nå, som roterer på laget litt, sannsynligvis, men allikevel så er det ikke svekka. Så nei, det blir en tøff kamp, men jeg regner også med at vi kommer til å ha ballen enda. Da tida flyr, vi er akkurat halvspilt nå. Hvordan vil du oppsummere våren her? Det er veldig todelt, for det har vært veldig spesielt. Jeg vet ikke helt om jeg klarer å summere det opp kort, egentlig, men fakta er jo at vi tok mer poeng de første åtte enn på de sju siste. Under helt andre spilleforhold, og så er faktisk tallene sånn at de siste fem kampene så har vi skapt mer, vi har slått mer innlegg, vi har hatt flere sjanser, vi har hatt ballen mye mer, vi har mye mer pasninger i de siste fem kampene enn vi hadde de ti foregående. Så vi er veldig fornøyde med på en måte utviklingen i spillet vårt og det at vi skaper en del sjanser, og så er vi, eller har vært, for dårlig i begge boksene. Det har vært den store utfordringen. For spillemessig, utviklingen der har definitivt gått i riktig retning. Fotball er vanskelig å forstå noen ganger. Kan du ta et par punkter som du er fornøyd med så langt, og et par som du er minst fornøyd med? Jeg er misfornøyd med at vi har sluppet inn så mange mål. For vi var ganske tight i starten, og så har det raknet litt. Ikke raknet, men vi har sluppet inn for mye mål. Og så er jeg fornøyd med hvordan spillergruppa har klart å håndtere situasjonen med dårlig gressbane her i første halvdel av sesongen, og det å skifte spillestil fra kamp til kamp. Der har de vært gode, og så synes jeg vi også har vært gode etter at altså vært flinke til å forsterke og utvikle spillestilen etter at den andre stadion ble bra. Så alt i alt så ligger vi vel sånn cirka der det var forventet oss før sesongen som nyoverprikket? Ja, det gjør vi. Altså, kan man si at man fikk større forventninger kanskje etter de første 8-9 kampene hvor vi hadde bra poengfangst. Så kan det være det at de tallene løy litt. Vi er nyopprykka, vi jobber fortsatt med å få et samspilt lag. Dette laget har jo ikke vært sammen mer enn i 7 måneder. Så for oss så er det nok mer, eller enklere å leve med at vi er der vi er nå, enn det er for en del Stabæk-supporter rundt oss som hadde nok større forhåpninger etter den starten vi hadde. Men vi er nok realistisk sett nærmere der vi hører hjemme enn det vi var i starten.